Ingen vet hvor tåken kom fra. Ingen kan si hva som tente den første gnist. Vi vet bare, I begynnelsen var kulde og varme. På den ene siden Nivelheim med frost og tåke. På den andre siden Muspelheim, et hav av frådende flammer. Mellom dem var det ingenting, bare et stort, bunnløst svelg, ginnungagap. Her I dette veldige tomrommet, midt mellom lys og mørke, skulle alt liv få sin begynnelse, I møte mellom is og ild. For det fantes en råk et sted I tåkeheimen, og fra denne kilden strømmet det elver ut I ginnungagap, fosset over kanten av stupet og frøs til store, hengende istapper, dekket med rim, det ene rimlaget oppå det andre. Slik ble hele den ene kanten av ginnungagap fylt med is, sne, fuktighet og kulde. Men på motsatt side, fra Muspelheim, slikket flammene, dansete gnister. Midt ute I ginnungagap ble luften mild og stille. Isen og rime møtte varmen. Det begynte å smelte og dryppe. Og av dette møte, formet av kulden, men vekket til livet av varmen, oppstod det et underlig vesen, en menneskelignende kjempe, en jotun. Hans navn var Ymer, større rise har aldri levet. Der hvor isen smeltet, formet dråpene også et annet vesen, med djur og horn, en diger ku. Kua het Audhumla, og melk hadde hun mer enn nok av. Den rant som store elver fra de veldige spenene hennes. Slik fant Ymer mat. Kuer liker salt, og Audhumla ga seg straks til å slikke de salte, rimslåtte stenene som fantes omkring henne og Ymer. Men nå skjedde det noe merkelig. For en av stenene var langt fra slik som alle de andre. Første dagen kua slikket, kom det om kvelden et menneskehår opp av stenen. Neste dag dukket hode og ansiktet frem, og tredje dagen var hele kroppen ute. Det var en mann, han var stor og vakker, han het Bure, og fra ham stammer gudene, de vi kaller eser. Kjempen Ymer fikk barn med seg selv. Mens han lå og sov, begynte han å svette, og frem fra den venstre armhulen hans vokste det plutselig et mannlig og et kvinnelig vesen. Og bena til Ymer ville antagelig ikke være dårligere enn armene. Føttene hans parret seg med hverandre og fødte en sønn med 6 hoder. Dette begynnelsen til rimtussenes slekter, de vi også kan kalle troll og riser, men som vi best kjenner under navnet jotner.